Nå sitter vi på terrassen til et falleferdig slott utenfor Budapest, Ungarn, som har leidt oss inn på å lage en musikkvideo i. Det er liksom djevelens hjem. Vi har fått 50 mann i crewet fra lokalt. Voldsomt apparat. Så har vi førstebussen. Det som kjører den. Make-up-bussen. Sminker vi oss her, så har du det der, sånn, de der lysene rundt speilene som du skal ha. Sånn som Marlene Dietrich vil ha det. Good morning. Morning. How are you? Good, how are you? Fine, thank you. Sånn er det å kommunisere med utlendingen. Buss 1. Buss 2. Det er sånn lounge, hangout. Og så er det jo da, som sagt, 32 grader her. Inne her, aircondition. Øyvind Storesund sin favorittplass i Budapest. Her har du sånne gode baner. Så har vi armbak, så begynner du bakkast. Vinner du, så hopper du frem, så vinner han spiller det helt fremst. Buss 3, kantina. Det er Helge ligger sin best. Det er Helge sin favorittplass. Du kan bare gå og ta, og det er jo perfekt for Helge. Favorittmaten til Helge. Buffet. Ja, stemt. Alt, det er bare veldig, ja. Det beste, ja, minne om de danske. Det var to gode nyheter, da. Ja, altså, tre busser. Så har du små detaljer på slutten, en varebil og litt sånn. Det er ikke noe hverken vise eller si. Det vi kan vise, det er jo slottet vårt. Dette har vi hyrt leid inn. Det er inni der at vi skal være i dag. Vi vil jo prøve å avslutte med et pang. Derfor har vi lagt volum 3 så flott som den er blitt. Og derfor skal vi spille i operan og andre plasser og tilsvarende fete plasser i anledning volum 3. Og derfor lager vi... Vi skal prøve å lage den feteste videoen vi noen gang har lagt. Det er begravelsespolka, fordi vi synes det er den mest sånn signaturlåten til Kaisers Orkestra i 2012-13. På volum 3. Og så liker man veldig godt selv, og det er sånn vi alltid har tenkt, og det er den videoen vi har lyst til å ha en fet... det er den sangen vi har lyst til å ha en fet video til. Jeg skal ikke gjøre noe spesielt. Nei, jeg vil bare du skal bare se på den. Akkurat sånn. Bare være vanlig djevelsk selv, så går det bra. Video med Kaisers Orkestra. Folk sier vi har blitt stormannskall. Selv om vi fikk innvilget søknaden til å lage video denne gangen og støttepenger, så har vi jo brukt brorparten av pengene på å lage... Ikke en hel by, det ville tatt blitt for dyrt, men deler av en by, New York, som vi skal lage video i. Så
Det nesten som å være på film, dette her. Vi har jo blitt filmet før, du skulle tro det også føltes som å være på film. Men det har ikke helt følt det sånn. Altså så er det kulissene som gjør det. Jeg hadde ikke mer å si enn det. Fy fader altså, dette her utrolig altså. De har klart å få den til å ligne så sinnssykt på Brooklyn i Budapest. Den faen meg utrolig. Hva er det som skjer? Herregud, hvor lenge har du... Ikke lenge har jeg hatt det. Hvor lenge har du bygget det? Nei, jeg har ikke hatt det lenge. Tydeligvis måtte noe ut altså. Helt sikker. Flott. Kan du ikke med kamera? Åh! Oh. Ok da, walk it. New York, det rap på videoen. Kaiser Orchestra har vært, lagt video i Budapest, men New York på setet til Hellboy. Og der har vi en taxi. Taxi! Ciao! Ja, takk. Hva synes du har gått, Geir? Jeg veldig fornøyd. Spesielt med den, med høyre siden min, den virkelig skint, så... Terje? Så du har blitt litt... Jeg var enormt. Helt enormt. Nå vil jeg bringe ned på deg. Høydepunkt var jo å komme her i dag. Øyvind, det, altså, du får ikke. Nei, jeg får ikke meg. Ikke du? Jeg snakket for han. Helge? Jeg synes det å skubbe piano inn på setet, det var egentlig det som toppet skiten for meg. Ti år ute. Ti år ute. Rune Solheim, trommes i Kaisers Orkestra. Høydepunkt? Nei, altså for meg var det, jeg fikk flashback til heisen på kontroll på kontinentet. Så tenkte jeg, samme det er kulest. New York. New York, ja. Ja. Ja, så... Det er så hjem til Norge da, er det ikke det? Ja, men ditt høydepunkt, ja. Ja, mitt høydepunkt. Åja, oh, hadde du også det, ja. Hadde du også høydepunkt? Ok. Det var når jeg var, gikk opp under gaten, og det var konfetti, konfetti selvfølgelig over det hele. Det likte jeg. Og hadde helt skrangelorkester bak meg. I New York, helt alene i New York, men i lag med en elendig gjeng. Med pimper og horer og... Pål Audestad, det var høydepunktet. Det. Pål! Hei! Høy, dagens høydepunkt. Ja? Her har du han. Det ditt høydepunkt. Litt annet. Mitt. Litt, ditt høydepunkt i dag. Det er uanstendig igjen, ja, sånn, ja. Mitt høydepunkt i dag. Ja, det trenger jeg svaret, liksom. Takk for i dag! Takk for i dag. Takk for i dag. Godt jobba. Det er veldig bra.